dag har vi samlet 25 toppledere fra offentlig og privat sektor. Vi har hatt over 100 mennesker i salen. Vi har snakket om mulighetsrommet og utfordringsbildet I innovative offentlige anskaffelser. Det veldig bra at det drive I programmet og at man får belyst dette fra alle sider. Offentlig, privat sektor, store kommuner, små kommuner. Vi har internasjonale venner på plass. Det politikere her. Det folk som jobber lenge med innkjøp, kort med innkjøp, akademia. Alle representert. Dere gjør en utrolig god jobb. Jeg har lyst til å si det. Jeg skal komme med bekjennelse I starten. Og det at jeg elsker innovative anskaffelser. Innovative anskaffelser gir viktige gevinster for kommunesektoren. Og det som ofte underkommuniseres, det skapes faktisk nye arbeidsplasser og nye næringer gjennom lokal og regional næringsutvikling. Vi må ha sterkere fokus på å ta vare på det vi har. Vi må utnytte eksisterende kapasitet bedre. Det må vi gjøre innenfor et begrenset økonomisk handlingsrom. Det ekstremt viktig at vi kommer raskt videre på dette området her. De 740 milliardene, det en kjempeinnovasjonsmotor som totalt underutnyttet. Jeg tror vi må være så ærlige. Vi som I offentlig forvaltning, vi I en unik situasjon. Vi kan samarbeide og dele uten å være redd for at det går ut over egen virksomhet. Det må vi utnytte. Min erfaring at ja, det har skjedd veldig mye spennende I Oslo, Bergen, Stavanger, Trondheim, Kristiansand og så videre. Men det når du får kraft I de mellomstore kommunene, da... Den forskningen begynte egentlig på hydrogen. Vi rakk opp hånda og sa at det vil vi være med på, og så meldte vi tilbake veldig kjapt at det får vi ikke til, for det ikke hydrogen tilgjengelig. Men vi kan lage elektrisk maskin. Det gøy? Og så sa alle, ja, kjempegøy, prøv på det. Tid jo, når man ser på helsepersonellkommisjonen, et nøkkelbegrep, og det å bruke ekstremt mye unødvendig tid, det jo ikke bra for samfunnet heller. Helsevesenet innovativ, og det har vi alltid vært. Men vi ikke innovative nok. Det vi trenger, det en tydelig offentlig bestiller. Vi trenger en forutsigbar offentlig bestiller. Og vi trenger en offentlig bestiller som hele tiden premierer det å gå lenger enn minstekrav. Det fantastisk, og det fortjenesten til mange av de som sitter I salen her, at dette innovasjonspartnerskapinstrumentet fungerer. Og så vet du at finner vi løsningene, ja, så tar vi det bare I bruk. Det ikke verre enn det. La oss sammen gjøre Norge til en ledende nasjon innenfor offentlige anskaffelser. Vi har tatt med oss læringspunkter på insentiver, på barrierer, på verktøy og ikke minst betydningen av god ledelse. Mange tar med seg masse nå hjem som vi kan jobbe sammen med videre. Det I samarbeid vi løser disse utfordringene, og der offentlig og privat helt avhengig av hverandre.